fra Glåmdalen, og da er det bare å heie. Dette er altså vinneren av Sundvolden Grand Prix for junior og fra Glåmdalen. Kevin, nå får vi tippa, det er Glåmdalen og Lillehammer. Odd Nile, seier i Sundvolden Grand Prix. Fortell om hvordan du opplevde dette her. Nei, det var et hardt ritt. Det ble kjørt ganske rolig i starten. Og det kom seg av et veldig stort brudd. Og der satt jo ikke jeg. Altså, da bestemte jeg og Christian Klever på laget mitt og Mikael Wiig fra Fana å kjøre oss opp til gruppa da, i langesonebakken. Og så tok det oss god tid på å komme opp i feltet og i bruddet. Og da... Ja, så ble det litt støting på slutten, og jeg laget gjorde en helt fantastisk jobb, så det var egentlig bare for meg å ta en spasertur inn i mål. Hvordan er det å gjøre dette her i ensom majestet, da? Hvor mye betyr en seier i Sundvolden Grand Prix? Nei, det betyr som sagt veldig mye. Det er ikke så ofte det her skjer, så det er veldig gøy når det først skjer.